ta akkurat elfondsløyring, og det var jeg synes arvesne elfonder, til støvan hillega som mest av hese heimsfarsøttene. Men folk var øyelig positiv, og i alt det der virket som vi funnet en last som vi kanskje kan få danse etter i veter, hvis støvan helt seg. Så det ekvelig gledelig. Det nok så lenge siden vi begynte å fyrreike hese kvestøvnene. Vi atla hava fyrløstrar og workshops og nok så nekv tiltøk. Her som folk kom utenlands fra, og halta verkstover. Men i mars-april sa jeg at det får være en sinter ringte fyrskipa, så vi droppet av alle planene og sælde om, og så ber jeg Rasmus om han kunde halda fyrlester om Tøyriksøve og hans meiner Djuros. Og så har jeg spurt Zumbia dansefella om de kunne komme og kvøa virkarskveie, og andre om de kunne kanskje kvøa andre kveier og viser som har samband med Tøyriksøve. Og det var som så i leie inntil begynnelsen av augustmåned. Ta så ut at det først blir til å danse nå i kveld. Men vi har valgt at for ikke alt skal dette ned i fire, holde fast ved fyrlesteren. Jeg håper de takker vel imot Rasmus, så takk for at du vil holde denne fyrlesteren. Gjør så vel. Ja, takk for Gunnar. Så at som Gunnar sier, så ble Ari ikke til samme som man har huksa at det skulle være at man begynte å snakke om dette her tiltaket. Som nå i nøkker etter gammelt tiltak fra Norrlandhusen og Sleiring, som vi nå har flott fra dansenattene i juli til et annet tiltak, hver tiltak vi fyrleste og visen og så videre i september eller oktober. Og grunnen til at jeg ikke oppfyrer Gunnar at vi kunne takke og tåse og synte om Tøyriksøve og hans mener til at i det 100 år siden hans mener Djuros som født i Sumpa. Til lykke som oppskottet, og Gunnar helt at det var et godt oppskott, og tog fyrlesteren om hans mener og Tøyriksøve. Og jeg kommer på utdannet synder opp i tvei. Først nækka om hans mener, og så nækka om Tøyriksøve, og så atle teka og lese synder bort i bråten og Tøyriksøve, og halda til sammen vi omkring vise og omkring kveie som vi har aktuelt og i førje. Og i Sumpa, her sødde de, som de sødde ærastane, de sødde ei og ikke ei. Man har meinhard og ikke meinhard. Man har einar og ikke einar. Men nå alle stedene sagt ei, så jeg kommer å si meinhard. Hans meinar Sofos Djuros, fødder i Sumpa 11. januar i 1920, og deier i Vaje 21. januar i 1940. Mamma hans hon Hanna, vennlig nevnt Hanna tja Harga Johan, og hun var født i Sumpa den 20. desember i 1894. Hans mener han født utenfor Kjonale, og vekser opp til mammasøyne, som bor sammen med tvøymen avgift om brøren, som heter Salomon og Johan. Mamman gjør alt vanligt arbeid som husmøver gjør det, og tar i tøyen ut av bygd, og som flere i husen og høymon ta, var kanskje ikke så nekk å takke av, men det var godt. Husene var ikke stor, så det var 100 trånglet, men det var fløtt og fjolt. Hans mener, han lyser mammesyna, og gjør en yrking som han nevner møvermøyen Johanna Maria Djuros. Ångkant til nækar svikjen vær, som engkande råser og i barme bær, stormar løkt og over.
Roser og liljer gav til mer, mikla og frisela mauer. Sorg blod renn når en blekka av, sveinar og sprunt, sitte henne tja og grona lufsens lover. Smildra var våner, to mengan sa, mikla og frisela mauer. Ofta med stormant i hestar kvöld, startet det høgt mot stjøtten og fjöld, og rødde lufsens råver. Månek og løyk, to fotnar i øld, mikla og frisela mauer. Ogentun var hverskje gull edla fæ, skjoldan til nekare grona i tæ, sorgrøym til bæru hjärsta, skjoldan til hagre og stoltare kvæ, enn nio og nottmyrskre svarsta. Nu kvöldar ong, vujk og va, mikla mauer, vermer tja, simer ter fagrast og søver. Og i sumpa gongurnas meinar i badnaskola i tjejar, og til det så vidt jeg vet skolagången til honom. Men Mikkel den førninger, og han fikk bæg i skola, og ikke minst i omkvarmen han har vokset opp, og gløgger var han øysene. Han tog å lese 6 år gammel. Rocknebøkene som var brukt her i skolen var det her som man kallet Tja N. Andersen. De rocknestikkene var ikke alltid så løtt. De minnes de eldre. Og sagt for meg at han smeinar klarer i 3 parst, og ta var han akkurat fylt 12 år gammel. Mange av de eldre minnes disse her rocknebøkene. Som sagt, bor han smeinar sammen med mammene og 2 mamma og båtjon. Husene stod nedanfor veien, og omanfor husene var husene av Høgøyl. Og her løyde han menkan. Der gjørtes hans anna høym, og ikke minst løyde han til konene i husene Betty av Høgøyl. Ta han følte at han løyga i Harstad. Og at Betty hever stor tøtning for han, til suttja vidt en yrking som han skriva og som vugte minnen henne. Yrkingen byrja så løsner. Hun vermte mig ødel mine badna ar, gav Salomone meg og trona. Hun grøtte meg djupast og åløsar, da alt kjendes følna og funa. Hun kunde meg emt vid mauerhånd og sprettande ungling aron. Hun visste meg ved til Sauljåsland at ferast av blodjon baron. Og i 4 ørende nevner han henne som mauer og se som fosterson. Av vetra nått kølt og følna i hon, men verndar ønskjel og mauer. Hon fjolka i øymer som fosterson, som hon lærte høyla var lover. Og i 5. ørende som blåma og i vermer og visra løy. Men signa jeg blåma, dutt luvgande brås, med vermer så langt i ante, lukkande meie til en veite mer løy, med bonan og i løykon vante. Og i hesten her ørenden høyra vidt hvordan han føler seg knuttan at tøymon av Høgøyl og særlig at Betty. Og sies ma at han har tidlig tilsyn ur hesten omkvarven. Han har sitt under årene, åralænen og innehalden. Han har lust av i oppnån øyren og sinne. Håren ferna flå og har løyta seg bortor til hendingar som har vært omrødder. Som menn har gått fra, og som han sjálvor og kunne lyse seg til. Han har sett alt det her fyrir seg, og så har han atter dri alt dette her til kjentar løyer og i heimbygdene. Men hva det for et omkvarv av Høgøyl som han meinar kommer inn ui? Av Høgøyl kom nek folk, og har nek prata, sunnje og kvøye. Albert Jorus sier i bøkene til Marianne Clausen 107 viseboken, vanligt av vetakvøldene at onker vi har godt mal, får vi kveia bøkene og setter seg ved båre under petroleumslampene og kvæser for i hinnon og søvd i tøting, eller tog seg løtten ved kortspil.
Hans meinar som tulja dot jeg lesa var mengan tann og sett mitt av gulven under høgøyl og les for dem eldre som lust av og vi antakt. Vi kvart kunne han spela dem løy puss og letja bort i ur, eller letja træt, men ta til av det at så vel kjent av det søvnar at de kunne fylltja vi år for år, lukka som til okkom bøtten ta vidt fink og søver talta fyrir okkom, det var smabbøtten. Jeg så ikke fyrir meg at rom i år fyllt av søvn, sagnon, kvævon, alt tilfær til fantasi, til uymynter, og ikke minst år og årafettle som lyst og hendingarna. Omberøvnar av hendingarna og kvævon har òsnummer nekvar og særlekansk personer. Her var nekvar hetjer og urmelingar. Her var ostarløykar og svik. Her var öll lufsins vidskifte. Jeg har hesa søvna til hans meinar til virkarskvægi. Virkarskvægi er 1933, og tar hans meinar 17 år gammal. Han sitter nere til tøymon og iskjør og skriver, og da han hever en 6 år til her løykanska, så fer han nyan høgøyl. Her oppi gamle Johan. Hans meinar viser honom hva han er ist, og spyr han hva han heldur, og så snakkar de om det, og føler at nå sitter det, og så fra han om han atter, og skriver livet. Gamle Johan, han var født i 1804 og døg i 1940. Suttja vi tar fyrir okkon, hans meinar, en unglingur på 16 år, og gamle Johan er eldre med vår på 3 fors, og vel sitter tjataimon. Ikke minst hette her ørent i virkarskvæmon. Brandar brottna, brynjer bresta, gjør vi øytre renna, gengar bedla, kjempor fettla, eldur og i fjöllon brennur. Jo, hetta var år for en 17 år gamla ungling. Av høgøyl var òsne nekva bøkur. Jeg var hølsa på Johannes til Albert Joros, og visste jeg mer enn å skrive bøk, som appen Johan i bottene hei skriva. Og det som han skriver i bøkene, det var høyde av bøken som det hadde inne til tøymon og i 1914. Her måtte være 15 søyer ved 15 regler, så nøklunda, det vil si at 200 imsar bøker, søvebøker, kveabøker, vysebøker, jólabøker og mekt anna. Og her var det godt sted å fære til hånden, og jeg ahova for lesna i og søve. Og her kom mange som hadde ahova av vidja. Johanne Bottne var også skald. Han var rist nekva sanger, vyser og tatter. Og han kjentes av vysan, man var vysan om holdegentene som han eggløyte og dansa i vi sommarnætter, der han er vakt av elverkene i Bottne. Men Johan, han har også skrivet en kveabok, det var 1904, og det var selv ved ljøskrift. Han skriver i flere kveir nyer, og det var kveir som han er lært fra eldre mannen. Og han kunne skrive atter, og nu tror jeg, eller flere atterlig atter i jorden tøyene, hver hei, hver jeser kveirene, som han nå hei fest av ble. Og i 1940, til hans meinar i 20 år gammal, tar han til å vokse et arbeid i handelen til tøymen og marsknøyre. Og det ber sålesnere at Valdemar Joros, som tøyten gjør syslemar og fuglafire, hei arbeid her, men han er nå finnes et læreplass av Rømmaraskrivstolen i Havn, og så spurte han marsknøyre om han ikke kjente omkran som kunne lykke som avløse han, og han visste beina veien til meinar, og sålesnere kom meinar av marsknøyre, og her var han verande alt sitt arbeidsliv. Meinar, Glans Meinar og Valdemar Tøver og Vimmen. Og i veie, her kom hans meinar byggva inn i tja Tomasi i Tippenon, for at Haraldsen, som var atta ur Sørveie, men gift til voks, vi ønsker med Peter Olsen. Peter døg av vannlokko om båda sluppen i Elin av Veondan Østlande og i 1944. Kårene gjør det strong, og under slukken omstøvun gav det et lyd i uskøyte at her var folk byggvande. Og da Tomasia og sånne Kjerstan bygd hus av toppen som nå øyder i Toftaløy i 1948, da flott hans meinar sammen vittøymon,
Og da Kjartan flyttet til sans som sysselmauer, ta var hans meinar verandi etter i husen og i vei. Hans meinar, han var byggvand i husen, lykka til han og 1944 fikk en blåpropp og kom så til havnar av være av Vistarheimen og i Fredrik Petersens gøt. Da handelen av marknøyre ved ferne husageng i byrjan av trusjonen tog hans meinar ivor og helt fram lykka til han man sier fikk han her blåproppen og i alfjersen. Til nok hesa tøyina at han ikke mest ved å omsette, skriva og yrkja. Til ofte han for han ut i handelen om kvöldanar og tar han sider ved boken om lyse, omsett og yrkt. Øysene kan nevnas at hans meinar og Morsta Nolse som var marsknøyre var vimme. Ikke avhoksande at hetta vinare kan ha gjeve hans meinar i uiblåster. Av tøy som hans meinar omsett kan nevnas tøyriksøva som helst omsett sønt og trusjonen og ta med til bare ut fra tøy at han leser opp i utvartenen og 1912 og i 1941. Finska størskalte Alexis Kivi skriva jo i 1840 bøkene Skjeibrøver, som var et første størverke av finsk og mal. Hesa bøkene omsetter hans meinar og les opp i utvartenen i 1942. Hon var i 25 posten. Og i 1948 hei hans meinar omsett Guslasøv og Surssonar til førest, forleg språten og for skolabøk av grunner, tar gav 17 bøkjen ut til undervisning i føreskån og i framhaldsstøltene og i Mynaskolen. Og tar sida såleis der i formelen til disse her omsetningen av sjølva. Da i tekster skal tøyast og i gammal som søver, skal veljast annarkvørst teksten skal nøytiagerast, såleis at han løytjes gjerandesmalen i det, etla må være røynt at djevn noen fotnan dam. Flest og tørra og tøya fotnar tekster velja under middelras, men meinar Djurus har valgt å varvøyda fotnar syen. Og i samband med islandska søver gau grunn at røyna finna seg utanvelta var støylevo til øyt, og i eikjenne søvnar just knøppo og finto og lysingarnar og heldur torreslige støyleren. Hendingar og åraskifte vir endurgiven einfaldun og opprutton male, og hetta varvøyde tøyaren skriva tar omsetningen av Guslasøvo, og vi som minnast tar i meinarlas opp Tøyriksøvo, kjenna støylen atter, og tar i opplevelsingen. Omframt detta, så har meinar en håp av kvæven. Det best kjenta så virkarskvæje, men han har øysnir kvæje om Gusla Sursson. Fløyre kvæje hendingarna som i Tøyriksøven, med anna 85 tatten om bardean av Hunalandet, og 82 tatten om strøye av Berstungslandet. Og en affær til jeg snakket vi Eli Paulsen og Sjompa, så sier han at ørende ur Gusla kvæje Surssonar som hans meinar hei kvøy i ferien. Mennesker telva om høvermøyt og brandar sinja og drøyra, vennar i erstu vestønstøttur enn ærar Íslands møyar. At hans meinar helt negva av Gusla Surssene og ei vestønstøttur til suttja vidt og hesen ørenden og endanen av Gusla kvæj Surssonar. Mittlen der ståre og megnar kvinner som Ísland gav støtten og løyv øysene ei vestønstøttur, Gusla tryktar vuiv. Nu skal latta ljøy av freyar til røstnes verska, nu kvæje kommet enda Gusla Sursson sterska. Og her lykkes som stedjes til hans meinar, og så fer jeg iver til Tøyriksøv. Fyre gavon 6 arrangøyane, og i samband med en kvæafer ved Norrøna i 2014, ta hei at ikke mer å si noen år om virkarskvæje og yrkjæren. Og grunnen til det var tog at jeg blir sompengar kom jeg kvua virkarskvæje, og vi visste og lydde jo ønske om yrkjæren, og ønsken bjøy seg til, og så sier jeg ikke røyna. Og det har gjort det at jeg stand her østene i det.
Ta sett jeg meg i samband med nek folk som hadde hans mener å gjøre, og jeg visste slett ikke hva det var for en holdt vi. Men dette gjør det sere spennende. Ikke minst ta gitt Jens Midtjord, som ødelsen badna boet sammen med hans menere, og hei negv tilfærliggjante, og som jeg fikk møveløyke av suttja og færa og få avritt av. Ett av avritten til hver omsetningen av Tøyriksøv. Og i samband med hendan fyrlesteren, så har vi kanna tilfære nærre som jeg fikk. Og jeg kom etter at det som jeg fikk til Rikvismykje, til faktisk bare en liten pastor, eller en pastor av kjølvare søvende. Til så løsner at tar man forholdt ved til, så snakket jeg ved kringvarpet, og slapp at høyre første part som var lysen, og sørste part som var lysen. Og jeg trodde jeg sørste på en av veien, at det var nek vujere enn det tilfære som jeg finner. Vi har sammen hele tilfære i østene vi andre ting, som man kan tenke nere i retten, og du er sørste at han har brukt ekkelig nær til opprona skriftene, men det tilfære som vi har, det ikke nær til alt. Her det byrjanen, og her en pastor myene, og så nok noe endan sånne som jeg har funnet frem til, som ikke vi ut i omsetningen som vi helt har funnet. Så det var spennende til. Jeg har brukt nok noe tøy, som sier, til å finne frem til tilfære, som hans mener har brukt, men jeg ikke kommet helt av mal, og tog jeg sørge at han fyller omsetningen i fodnomalen. Tøyriksøva som vi kjenner henne, skriver norra etter 1200. Og i forordnen til den norske søvan om Tøyrika Bern vil det sagt at dette skriva etter saknen til tyskon månen og etter gamle tyskon kvævon og røymon. Om vi skulle legge større tøytning i dette, saknen til tyskon månen, så må vi togsaken om han som skriver hever, sjølver hever feras i Tyskland i Europa om det tøyene, etla hever av tyska bøker som han til dømes kan han finne i Bergen fra Hansa kjeppmannen, etla han hever tåsa vittar og så skriva nyer til som tøyer hever grøtt fra. Til det som meta at han hever tåsa vi, han som rithøveren til opprådende bøkene og tåsa vi Hansa kjeppmenn og finne søvner hjemme fra. Tøyriksøva ikke en sammenhengende søva, men sett sammen av flere ymse søvn om imiskere personer. Søvan blir en formelle, og hetta omsetter hans mener såleis. Kanskje man kjenner noe av stilen og kjønn atter. Og menn vil åkne seg kunnløyga om der hendingar, og jeg har vært i fotnare tøy, vil jeg gløkt at ansa. Først jeg spør om det, og jeg tar ikke vite av vår, så gjerne jeg gøymer det vel og i minne. Og i formelen vil Østen sagt fra minnehalte, hentan søvan, og gjør øyne til med største, og jeg vil skrive være tysk og male, sier fra Tøyrike Kønge og kappen hans herre. Sjore favnesbæna og kjempen av yogagøren, virkjenamannen, holmgarsmannen og hunden, og nekvån øren, kongen og restmannen. Formelen nok så drutt, så leipet seg noen atter, og tar ikke noen andre brått bort urtøy. Og en annen søv og hotter å si fra de imiskene tøyer brøydingene og tar man undersomme hendingene og ja, mengen hatt har vært i heimene. Det som i øyne landet tyst underlitt, metes i en øre landet ser vanligt. Tøy stender en tapelinger ofta og stærer i Tømannheim til sagt ved hendingar han ikke avrever hørst. Men han mævor og gjør vitevor og veit om mange tøylig døme, honom tyks det ikke underlitt, tog han skiler opprona løykan i malen. Feir halda seg vera så sannrøyndar at der bert vilja trykva tøy og der sjálfur hava seg. Sommer så kjærter vi vit at det ikke do skilja til og tar nøylig av å se eller hørst så vel som vi tre menn og i øynens heva til som tøyende. Og ta nå et tøyarbil runde, ta det for noen ågløgga som man omkant gjør hørste.
Søvokunnløyke mykje dryggribor, og løyer okkom fram av vojanvøtl, saman med resten månen og tåra stolta og høvdingalia abbore. Og etjar okkom fremja menneskan og vekran løyk og bere høver høgt, men trådande søvovitan kan komme a bera tan begve, at en vittles av løy og fremur mannminkande abbor. Fråskapor i søvo vekkel og mennande, og atler samtidig at en gauur opplestrar kan gleda mong og lenka tøy. Hette lukka som nekka tøy som tar sia og inngrengen til tøyriksøv. Tar fleste kjemteløyger krevja nekka og fyrregande arbeid. Som sin større utrøysler og nekrer vil ikke fullgjørder og nekk folk lotekker. Som løyger ber einans faun menneskjon glede og være bestått tøy. Ære løyger kommer vi kvart mannen og lufsvanda. Men søvekjemtan og kveie ber onkar utrøysler vissar og set ikke manna løy og våa. Her kan han ønstakker med kjemta mongon og vilja løya av søvansara. Og høyast fire kjastøtt kan det hesen kjemteløyker være haudra loftet. Men til fakonot kalla det osannende og gjør ikke å se eller hørst. Ta og gjør ikke veit nekka sannar bera fram tøyluk auriksversk. Skilbarnare et meta gløkt allar loter av vrekager og vannverder. Nå ble det kanskje synte lengt, men vi måtte helt skulle takk alt dette vi, og stekka synte vitt allikevel til vi kom her til. Tøy at hetta legger opp til at man skal lust et tøy som man høyrer som boa fra og sier fra, og så kanskje takka støv til det, og til løye med til nutøyene til okken her, vi Facebook og øtlen øren, her vi mynta, lusten nu ikke etter øtlen som det var sagt der, meginparten man sier, falsk tøyende. Så lasne kan det brøytast opp i kjøkken tøyene. Og så at jeg får løytsendt inn i sjølva tøyriksøk, hver personer her som man kan kommer i holdt vid og møter i tøyriksøk. Og i tøyriksøk har jeg nekva personer og hendingar, flere tar jeg kjenner vi fra kveven okkara. Alle personene har ikke liv som og tøy, men som søvnene vil ha sagt der oppgjøring tøyene, så kommer blant tøy og søvebråtene renner sammen. En slik tøy til folkalfritika tøyene som fra omløy 300 til 500. Hesa søvnene er ekvelig vel omtøkter, og nek sagt der, og tøyer nek blant kom ut her. Med den andre leser vi om en kong som heter Ermanrik, som deg omløy 370. Han var kong og en folkeseg som heter Estergåtar. Vi tar om Burgundarkongen Gundikar som døg i 436, Hunakongen Atla, et Ashtala-kong, som døg i 433, og Estergåtska kongen Tøyrik som døg i 526. Som vi tar så Ermanrik døg omløy 340, og til først en Gundikar og Ashtala-fettla, og en helt annen drar under Tøyrikje. Men alle disse kommer fire i som søv, tog jeg så løsner det at jeg må fortelle der oppkjønn tøyene, og til å skrive over 9 kanskje en 600 år, 17 enn det har vært. Så det sier seg selv at det er blant tøy. Estergåtene, det var et germansk folkeslag som omløy 100 færa fra en område i Esterkjekvin og flytta seg halvsord i Svartehavet, og kongreget tøymon øyder Ermanrik, og norrønnen søvebrøkten øyder Jørmundrik, og han kjent fra gamle etterkvævnen og norrønnen sagnen, og han øysne gytin og i bardøvnen mot hunen. Så gjerne kommer vi til et synder om Burgund og Burgundar. Hetta Burgund til det og søvleplass i Vesturfraklandet og i Østerfraklandet, men Burgund har oppkjønt tøyene mer vært helt tenkt at Burgunden er følt noen enn Atlanten. Tøy Burgunden tar flottet seg i Europa og kommer inn av marksak for en øren. Tøy tar var mørken ikke som det ved det. Folk har stående flottet seg.
Og själva burgundarna komma upprunalia kanske från Norrsjön, eller inte norska orsaka från en område i Östersjön, och tack vare ett vis åter till middelaldarnavnet Burgundarhölmor för Bornholm. Og etter Kristi føying så røyket det rundt ymsastan i Europa tiltar at enda noen få sett seg nyer i Vestur-Fraklandet og i en steg som heter Savoy, som i det å finne, som sagt, i Vestur-Fraklandet. Som i det vil røkt Burgund, som man kan vette atter til, men Burgundene var folkeslø til sånne flotte deise ta i tøyene. Arstala konkur som vi kjenner vel fra søvene, han var konkur til Hunon, som var store kruksmenn som rådde og nekvann omreie i Europa, lykka fra Svartehavnen og til Mid-Europa og fra Donau til Østersjøkven. Og Arstala kjenner vi vel ur kvævnen, kanskje særlig ur Sjurakvævnen. Han var en herrer og tyranniskor løyere, som av nekkom var helt lydium, men av øren var en røster, kanskje vil det nekve av honom, og vi møter honom øyelig oftane og fått noen søvn og fått noen søvn her i Europa. Så det Tyrike konkur. Tyrike konkur, han født i 484, og han dør i Norge-Italien i 526. Da han var unger, så ble han sendt til Konstantinopel, tog at papi hans og keiseren her hadde gjort en avtale om fri, og for å få fri i le og så videre, så ble han sendt her enten som gusle, etla for at keiseren skulle ha akkurat at halta om. Og her var han verant i 20 år, og lærte nekv av til italska hernavartaktikken og også om fyrirsiting. Og da en 20 år gammal, så får han heimator til Estergåtanar, og vil konkurren til Tøymon, og han vil konkurren her, lykka til keisaren i Italia, spyr man skal hjelpe seg, til at det hoa kjør opprøster i landen, og han sier ja, og til enda så vi, at tar ikke en avtale keisaren i Italia, og Tyrikor, at hvis han klarer at berge opprøster nyer, så skal han lykka som hava løstelene av Italien, men han lykka vel under keisaren. Og han teker så byen at det her Ravenna, som i Nord-Italia, og man sier, ta hever han tidsi alt Italia, og hever så rei i øtlen tøy, og i prinsippen skal man si at han under keisaren, men i verløykan han som styrer Italia til tøyene. Takk vi så akkurat ærer som vi i høsten her, og i søvende om Tøyrik, så har vi også en valsungar og Nibelungenlied, til noen det samme. Den tyske kveien Nibelungenlied skriver før en valsungarsøva. Nibelungenlied skriver Tysklandet, og valsungarsøva skriver Østlandet, og forteller om Tjur Faunesbana, som hetjan og en rikvo av Norrøn og Sagnon, og som vi gifter med alle vigorene, knyter valsungarslektene og jugungarslektene sammen, og døtter Sjur og Brynhild, hun heter Osla, og som hun kvever rødt Kraka, hun er også vel kjent, og hun vil gift ved Ragnar Lottbrog, som også vel kjent i Norrøn og Søvn. Så løsner at kommer vi rundt om at i Tøyriksøvn en rikva av søvn i Europa som kommer sammen, men det som hendingene som aktive, som forteller søvnene, til ofte strøy om hvor skal ha valgt i hessen ymso pørsten av Europa. Og som sagt, hos folkene til flyter seg i cirka 200 år, som i seg her søvnene. Og i Tøyriksøvn det mange søver, og borster i hesson, så hever hans meinar en rikva kvævun. Som i flere tatten, heter langkveie, og fleste hendingar tyknar vi. For okkene det, kunne det mulig tidjas heldre lang, men ikke øynene som sitter under petroleumslampene av høgøyl, man tøyen ikke av haft sånne hva sida. Han finnes alle låter vi i kvævene. De kveie, og vi avredet av, virkarskveie, bornamannskveie,
Tøyrikskvæje, struja Bertongslande og i 2 tatton, Bardein i Hunaland i 5 tatton. Kvæje og tatter iver 100 øren til hver, så hever talan om vel iver 1000 øren til i Øtlandtilsene søvn og tjån. Her er ikke okkon, i fargen har vi et mångkvæje og flere voiser tilfell i øysninger å finne i Tøyrikssøvn. Omfram Tøyrik sjølvan, så høyrer vi om Virkar Velensson, Sjur Faunesbana, som i danskon voisen nevnt en Sivard, eller Sivard Snerresvend, Ulf van Jern, Bornaman, Olga Danska, Dvørga Konja Lauren og en rykv av øren. Jeg fer nå at takk et brot ur Tøyrikssøvn og fortelle synd om det, og så gjerne er ferdig at lese løydsynd og borster ur en reviso og kvævnen, således når vi får kanskje en liten hittling av søvnene og kvært høyre i visen og kvævnen. Og det som vi får teka til borster ur en bråtesmøyde strøy av Bertongslande, og vi tar ikke bare løyde bråt borster ur, til således når at til således når at den her danska visan, hon er bare ett løyde bråt vi, og den første kveien har alt bråt vi, så vi tar ikke synd på så kvarjon. Vi har en danska visan som øyter kong Tidrik sitter ut i beren, som vi kallar henne for Langben Riese, og vi har i førre kveie 3 kveier som øyter Tøyrikskappar. Og jeg ser her kveien som vi har i førre kveie, til en oppskrift A, som 31 ørender, og han oppskriver seg Jens Christian Svapo i 1641-22, og en oppskrift B, som 100 ørender, og han kommer ur saunen av Sven Grundtvig, og han oppskriver av Jans Clemensen i 1822, og så er det en som på 38 ørender, og han kommer ur Kveiabøgen som Hans Paul Johan Petersen i Sandevik fra 1823. Vi får börja vi säger fra att Tøyrikur han sitter sammen vid kappen och jag kämpen och jag vi bygger bor och tar sitta nok och repa lutsentor och samband sövne så är det att det är bäst att kappa ner men andra kunde vi nog inte vanta än att det var det bästa som så ut här. Och omfram Tøyrik så lämnar det Hildebrand den gamle, Høymer en Jarve, Virkar Velensson, Hoddenbo i Jattlor, Ömlungur, Svonr Hoddenbo i Jattl, Simtram fra Venecia, Fastholdt Erpne, Dittløv Danske, Vildifer, Herbrand Rine Vøyse, Gunnar Konkur og Høgne bror hansara. Til Gunnar og Høgne tar i øsne parter av hesare søven. Som tar skita, så røyses Tøyrikur, hekker seg kring, og så sier han, her skita legger kappar i hesare høtlene. Man nekar i øtlene heimen og vi er så djarvor at han tårer bjau okkone av. Og kan jeg teka et ørend ur Langben Riese. Kong Tidrik stander på beren og ser han ut så vite. God give jeg visste de helte så sterske, mi turde i marsken bite. Men tar røyses Hildebrandur og maler 10 herremoen og sier ikke slukt. 10 taler som en baden er huggmøver og tåsa som en øvvite. Jeg kan si til Tion at i Bertongslande her bor en kongur som heter Uysin. Han har 11 sider og i restas av Tømmen Øtlund som vi høyre om. Og så hever han også en merkesmann. En merkesmæver til den beste mæveren som ber merke. Han er en merkesmann vi øyter Sjur Sigmundarsson som i restas av kjempa og i søver genga fra. Han er en hest som kallas Grane og er svør og i nevnes gram til besta våpen og kan kløyva kjöldrar og kjolmar. Færavt attor til Langben Riese, dess var et mester Hildebrand, han visste av örlog og strite, der ligger en kempe på Birstingsland, tørte han en vekke og byte. Tøyrikur han just røyer av seg talene og byr selv hestanar, tøy nu skulle ta røya til Uysenkong
og bjør til Bardia, bare synen og sjure. Av vennen så kommer det til enda skoven, men man slipper ikke skoven, og gjøkken han, åtta man betaler skatt til Usukong, og herlige risen, og svever, og sørger fire, at andre slipper gjøkken som ikke har betalt skatt. Vi tar et øren til borse ur turiskappen. Sverige virkar velensson, skala skoven røya. Mer skulle atle kongsens menn, men ter skulle atle kongsens menn tja merkestandjene boja. Virkar røya skoven fram, turiskappen fra, ta var risen sovnavur, han av grønn og vøtle la. Risen han ligger og svever, ta virkar kjemur og vekkeran, men risen er ångan ho at ressast vi, og byvekkar slepte vekk. Det var Vidrik Verlandssønn, han kom på byrtingshete, der fant han langt med rise, han la på det sårstålhet. Det var Vidrik Verlandssønn, han støtte på rise med skaft, vågna opp langt med rise, men tykkest og sove vel hardt. Her har jeg lykket i mange år, og hvile på vildenhete. Her kommer aldri den kempe frem, som my turde vekke og byte. Og så teker virkar til åra, her holdt jeg Vidrik Verlandssønn med sverd så godt vi site, jeg skal deg av søvnen oppvekke, så sårda skal du kvite. Men risen hever ikke så gavn hoa røysa seg, og virkar for søgjerne sier fra for han men risen vil lette være. Jeg tror ikke lyst etter der. Ta det at virkar setter foten og søgjene av risanen, og det så herlige at skjei river brottene. Risen løper opp og sender en jernstang i møte virkare, som løper undan og støngen vil først i middelen for støyner. Tøyrikker og mennhansere har hørt boldre og tar halte at nå lett virkar løyv. Men så vel ikke. Og risen teker en store øks og smekker etter henne, men virkelig løper etter undan, og øksen får lengt under kæv i måltene. Atler har datter brøl og sa at nå færre. Men virkar letta kjemming leipa, fyri hans brynjo brøya, risen leipta fimra føtur, syna janstong at røya. Risen sipa janstong syna, sjálvon ser at etja, slå han henne så i foldena fast, hon stod mittlen hamra tvetja. Virkar høgger og lærja risanon, og størst man sier stikki bort jord, og det var så størst at en hester makta ikke å bære det. Virkar låt seg ikke forsømme, han var så måte i hodet, vel oppskimming og venta jeg om, mimmering, monodon og doe. Og at du kvelden leser vidt, virkar rødde miming til, derfor at det være, mækjens nødde, brynjoskær, han kvistar nye vi lærer. Virkar blir vi høyga til risan til at risen vil nødder at bygge om nage, og lovar at han skal gjeva taumon godl og gymstøyner som han er lykkjandi og gjør noen hettle. Høyr du til at du unge med drep du ikke med alt mot silver og reia godl, til vil jeg gjeva til. Torfer heier som risen sier at godl og risen blir virkar litt av en støyn om en av noen lemme så da kan fære ned og gjørene. Men virkar makta i slett ikke støynen og risen må teka han. Da det så har gjort det, så kom det sånn ned lemmen, og risen sier virkar, takk nå og åpne den her. Men ta året virkar ilt og sa, nei, men her til vi ikke langer. Nå må du takk og ordne lemmen, sier han. Og risen var så gjerne som han får ordre til og for nyer, og ta teker virkar og høgger høtte av honom, og honom åknast her vi alt godle. Dette var Vidrik Verlandssønn, han kjente så vel hans ned, du skal selv her førstling gå, til dette kjempesitt. Dette var langt med rise, han innan døren så, virkar hukk med begge henter, han hukkan dem hovedet fra. Og så gjør virkar til at han driver rise, han har smirs inn i blå i rise, han ser tungen ut av honom, og så får han røyant i atter til hele mennene, og råpar hardt at risen nu driver med, og som han ligger også ute, jeg har tapt færre stevet til henne, men alle røyme har til å ha hoa røyme, 8 tøyrikker som fer at møter virkar sier, nei, hvis det fer at
som tog oss fra, til vi tar oss svår vid hver annan, vi vet det sterkast, og vi flytter ikke utan å gjøre. Vi venter hesten noen. Og så venter der hesten noen, og fer atler atter til her som risen åtte godle, og tøyrikker helter at virkar jo gjørst et ordentlig bragt, og tar for oss rujante til der narkast noen fjallet, og tog fjallet noen her en borg, og frammanfyrir til borgene slå at det kjaldsøyne. Så at henta søvan her, hette bare første parter, nå for at det kommer spennende søver og kjør faunespelna, og tøyrik og virkar og alt sånn. Men til at det vil så kan nok andre fra vujer og kvævn og lorta søvan sørlig spennende. Søjan røyva byrtingskå og vent i heste vi, høver og hånd av risanon og røyv så heim vi fri. Tau kan så der risa ble og smurte seil og hest, røy så at det tøyrikskappar, risen hev med kvest. Tøyrikor så til åratekor, slukten Mikkel Vittla, viskul og ruja til Hallarheim og øyfløyre kjempens bytla. Sværa i virkar Velensson, han heldur av bonon sale, her skal suttja ta risa høver og i drøntjer gita amale. Hev du vi risan og det, her skal spyrjas vuja, allar vi til byrstingar skal til undan ruja. Hetta var sånn bråte som hev tidsi ur, tøyriksøvo, som vi finner atter i kvævon og voisen. Og nå endte vi vent atter til hans meinar. Til fyrst i alfjersen at hans meinar leser tøyrikso opp og jodarpen. Fyrste parter i lisen 7. august 1940, og 33. parter i lisen 13. august 1941. Men helst i 33. parter ikke en søgnaste. Men vi så ikke her at det ganger mer enn 8 år for at han begynner å lese til alle parter litt ned. Det en drikkebok. Og i samband med hentet fyrlesteren har vi tåset ved flere folk, og vi anker og i arbeid og i utdarpen disse tøyene, som hans meinar les. Øyen sier meg at det var feralugenten ikke så gøy som det nå, så til hans meinar var kommet til havner at lese, så måtte han få en ekka bortsjord. Han kom alltid utvarpet klokkan 8 om morgenen og les ut i 8 til middags, best avbråte av omkring løte til å få oss en røyk. Og en annen sier at hans meinar kom inn i opptøkvølet, sette han seg alltid velfire, føtter spennende og bryr seg å lese, og han les ut i 8 og en halvann tøyma. Ønsken retting og ønsken oppadrøka og vel var lise. Og en tredje sier at han les øysen ut av 17. parten. Han les 8 stegg og retting til han ikke særlig til hans meinar les. Her en annen søva i Rodarpen. Einar Johansen, som også var sompengur, kommer en dag i Rodarpen. Da sier onker vi han, nå du finnes ikke det mann. Og Einar svarer, om så nøytestikken ikke jeg sier hvor det Jeg møtte en mann jeg bosatenka i morgen, og han var ikke ørendaleser i havnene. Og ønsken river om hva det for med over. Og det var selvvante hans meinar han møtte vi. Og i 1944 fikk hans meinar blodpropp som lamma i høyre søye. Han ble ikke vel føre for å klare seg selvvan og kom til havnar av Vistarheim og i Fredrik Petrssons gøte. Det var et heim som Karolina Petersen hadde ikke tid til å hjelpe folk, og det var utgjørende som 35. Hesa tøyene av Vistarheim, vi kan si Einar søye og Einar fingre skriver vi hva han ser av visken. Han omsetter og han yrste, mellom andre bøkene av Ben Hur, og skriver henne av maskinen vi Einar fingre. Da hans meinar fylte 30 år, vil han slippe sorat til voks et halvt av føringardagen. Han har en gav av føringardagen. Det var nekka søgjende at han er i verja sore, og tull han sleppa stekka nekka deir når han var kom sorater. Han fereis nekka rundt og gamla gøter og holdt seg på gamla viner, men han kom omgant i atter til havnar. Han antar sin 21. januar og lykke griven i kyrkjegaren i Vaje, vi søgna maursøyne som de søgnaste årene bo i Vaje sammen vi honom. Som sagt, så må det være flere og i minnast til hans meinar les tøyriksøv opp i udarpen. Teiver fonkur
om de etnast finne tøyriksøve givna ut i førskar tøying, så ahoa jeg kunne lyse seg gamle søve og i enne livande og i kvævån og vise nokkara. Takk for. Ja, jag har alltid tacka Rasmus för detta. Jag finns ju på med när jag sitter här om att det är faktiskt några fler som lustar en tid som bara är här. Fick på att det sumpa här sitter 25 folk och hittar ett stort skutt Rasmus. Så jag har alltid gott av vid. Ta nu vid inte sloppna dansarna att vi kunde göra akkurat och ligga som halda andan sitter uppe till vi tror vi dansar. Tack för det Rasmus och tack för att du kom alltså och tid som lite ute kring landet.